Tusen takk for at jeg fikk komme hit. Noe av det som kjennetegner det norske samfunnet og den tida, skal du klare å stå i en utfordrende tid for et samfunn, så vil vi alltid lykkes best hvis vi står sammen. Og den norske modellen oppsummert, det er egentlig at vi spiser rundt samme bord. Det er egentlig det det handler om, at vi møtes og fordeler det vi har på en rettferdig måte. Det skal ikke sitte noen på enden av bordet og være boss for hva som skjer, det skal fordeles etter det som trengs. Og dette bildet her sånn, det er fra da jeg startet som bonde, 21 år gammel. Jeg hadde kjøpt en gård på åpne marked, og jeg hadde ingen penger. Og jeg fikk hjelp av en kamerat og mora og faren min og to nabogutter som fikk noen lommepenger for å hjelpe meg å ordne denne gården. Og det er jo egentlig det som er så interessant når Robert Mood drar opp viktigheten av de krisene han har, og de stedene i verden der han har sett samfunnet i krise. Hvilke land er det som lykkes, og hvilke land er det som mislykkes? Og de landene som klarer seg best, det er de som spiser rundt samme bord. Så når vi skal snakke om beredskap, så handler det om forståelsen av fellesskap og spise rundt samme bord. Jeg kan fortelle nå at den kunne tatt det samme bildet i dag, men i dag så sitter det nå der faren min sitter nå. Der sitter det en fra Syria som heter Mustafa. Han er flyktning. Han var en velstående person i Syria. Han var bonde, hadde større gård enn meg, og må ha tatt familien sin og flykte. Og historien kjenner vi godt. Men det sier noe av den råskapen, den naiviteten vi som samfunn har. Og jeg tror vi i Norge er kanskje det mest naive samfunnet vært, frem til kanskje vi har blitt satt på litt prøver nå. For at det er noe med at vi har levd på den grønne gren, vi har ikke blitt satt på disse prøvelsene som så mange andre har. Og da tror jeg heller ikke samholdet vårt har blitt satt på nødvendige prøvelser som mange andre land. Og derfor så burde vi faktisk i mye større grad lytte til flyktninger og folk som kommer utenifra og ser samfunnet vårt med nye øyne, for å forstå faktisk hva som er styrker og hva som er svakheter i samfunnet vårt. En annen viktig ting som skjedde for å forstå dette med beredskap, det skjedde for rundt 10 år siden i Oslofjorden. Det er ikke så langt unna her. Og det som var interessant, det var det at det plutselig så var det masse døde lomvi. Lomvi er egentlig en helt gjennomsnittlig fugl. Den er ikke hverken veldig kjent eller noe vi følger som nøye med på. Men det lå haugevis av død lomvi i fjæra i Oslofjorden. Og det var en massepopulasjon som rett og slett gikk over ende. Og så begynte forskerne å prøve å finne ut av hva var det som hadde gjort at lomvien døde da. Var det virus? Var det andre ting? De kunne ikke forstå det, for at når de obduserte lomvien, så fant de ut at lomvien hadde sulta ihjel. Og så gikk de ned i havet og så prøvde å se hva lomvien spiste da. Og til sin store overraskelse så var det mer av det lomvien spiste i havet enn noen gang. Dette henger jo ikke sammen. Men selvfølgelig blir det mer når lomvien er død. Det sier seg selv, men en annen forklaring, som i hvert fall meg bekjent, er forklaringen på det fenomenet. Det var det at det var blitt litt varmere i Oslofjorden, som gjorde at det lomvien spiste trekte litt lenger ned. Og det var akkurat nok til at lomvien ikke nådde det. Sånn er naturen. Det samme året, høsten 2013, så var en av de bløteste årene vi har hatt som bønder på veldig lenge. Og på grunn av at treskerne våre blir større og større og ikke er tilpasset det de skal kjøre på, så var det da helt krise, var helt umulig å få inn det norske kornet. Og vi sto på samme måte som lomvien på siden av jordet og kunne se avlinga, kunne ta på den, men det var ikke sjans at vi kunne få det inn. Men som med et Guds under så klarer været opp, og det meste av avlinga ble redda. Jeg har lest en bok om sult i Norden, som jeg oppfordrer alle å lese. For det er ikke så lenge, du skal ikke så langt tilbake før det også var sult i Norden. Men vi som verdens rikeste land da, vi løser jo det på en fiffig måte da. For vi bruker jo kreftene våre og pengene våre til å bare sikre oss selv, uten å ta et solidarisk ansvar. For det ansvaret vi har som en rik nasjon i verden, så bruker vi råskapen vår, og vi så det jo også under pandemien,
Ikke sant? Det ble ikke snakket så veldig høyt om. Vi brukte i rå kreftene våre til å hente ut munnbind fra Polen, selv om polakkene helt sikkert trengte dem enda mer enn oss. Det er vår råskap som vi har mulighet til å gjøre som rikeste land. Men det bygger ikke karakter, det bygger ikke posisjon, og det bygger egentlig i hvert fall ikke beredskap. Det bygger ned beredskapen, den reelle beredskapen. For hvis vi skal se verden i øya, så må vi faktisk ha ting på stell hjemme. Norsk jordbruk har vært i en sammenhengende krise i flere år nå. Det startet under en politisk krise under Sylvi Listhaug, som sendte kraftig sjokk gjennom at hun ville liberalisere hele det norske landbrukssystemet. Etter en del år med det, så fikk vi ekstremtørken i 2018, som var så alvorlig at svært mange bønder holdt på å gi opp, fordi at er det en gruppe i det norske samfunnet som har forstått råskapen av naturkreftene, så er det jo bøndene. Vi ser det med det egne øye, hva som skjer når en plante ikke får nok vann. Vi forstår det. Og de sterke, sterke kreftene som 2018 viste, det eneste som jeg husker derfra, det var en desperasjon, men også samholdet hos bønder imellom. Vi spiste rundt samme bord da. Vi har det i oss. Vi må tenke på at det faktisk er noe vi må styrke fremover. Så går vi inn i en økonomisk krise. Og jeg selv, jeg var en av initiativtakerne til noe som heter Bondeopprør 21. 300 av landets ordførere skrev under et opprop som startet med at aldri har så få bønder produsert så mye mat for så lite. Og det står seg dessverre ganske godt fortsatt. Men det vi ser, det er at forskjellene i jordbruket øker dramatisk, og vi er i ferd nå med å få en ny fattigdom blant matproduserende bønder som vi ikke har sett maken til. Og vi kommer til å gå inn i et nytt 30-tal i jordbruket hvis det ikke skjer drastiske endringer i hvordan vi forstår den norske bonde. Regjeringen her leker virkelig med ilden. Alle tror at det var et fantastisk godt jordbruksoppgjør. Det var et stort jordbruksoppgjør. Men aller, aller meste av det har gått til å dekke bare kostnader. Og Grytten-utvalget, som var et resultat av bondeopprøret, dem har jo selv stadfestet at gjennomsnittlig inntekt for norsk jordbruker for å dekke egenkapital og arbeid er 212 000. Hadde dette skjedd i det organiserte arbeidslivet, så hadde vedkommende blitt satt i fengsel. Så alvorlig er det. Og det er så ille som folk tror ikke på det, men det er det som er realitetene. Og under hele denne perioden, det er ingen som har motsatt at vi ikke har rett i de taler vi kommer med. Og jeg tror det er noen som har regnet. Poenget er her at vi må bygge en ny tillit for at de som produserer mat i landet her skal kunne se seg i stand til å gjøre jobben for resten av livet sitt og kunne anbefale de som kommer etter til å gjøre det samme. For er det en ting som er helt sikkert, så er det at det norske folk trenger at vi skal produsere mer mat. Regjeringen er jo krystallklar på det. Vi skal øke selvforsyningen opp til 50%. Og da trengs drastisk ny politikk. Det trengs ikke bare mer penger. Det trengs en forståelse av hva problemet er, og en mål for å løse det. Og Norsk Bonde- og Småbrukerlag, vi skal ikke kjempe for at norsk jordbruk skal se ut sånn som det ser ut i dag. Vi mener ikke det er et ideal. Vi skal utvikle det, og da trenger vi en bred sammensatt folkeoppslutning, og at folk og organisasjoner i hele Norge er tydelige på hva en ønsker bestillingen skal være. For jeg er helt sikker på at de som sitter rundt bordet der, og alle mine yrkesbrødre og søstre har lyst til å gjennomføre det. Men det handler jo om i det store at vi sitter rundt samme bordet. Og hvis ikke bonden kan sitte rundt det samme bordet som resten av samfunnet, og kunne ha en mulighet til sosial sikkerhet gjennom et levd liv, der du har like muligheter når du blir pensjonist, eller hvis du blir syk som andre i samfunnet, så er ikke dette næring å være i. Det må folk forstå. Og det er den råskapen og den kjærligheten egentlig, som har blitt misbrukt over alt for lang tid, der bønder elsker jobben sin, de elsker samholdet vi har, de elsker yrket. Det er jo det mest meningsfulle et menneske nesten kan gjøre, er å produsere mat.
Men så skal du sitte der og bli minstepensjonist på ordentlig. Og jeg kan si, jeg har vært bonde nå i 20 år, og jeg, Tor Jakob Solberg, har vunnet priser for å være en av de beste bøndene. Jeg blir minstepensjonist på ordentlig hvis ikke jeg begynner å tjene mer. Problemet er at folk ikke tror oss. Problemet er at det er veldig mange i politikken som bor på gård, som tror at det å bo på gård og være bonde er det samme, men det er to helt forskjellige ting. Dessverre, og det kan du si er en lekse til spesielt Senterpartiet, forstå forskjellen. For det er det å produsere mat vi snakker om her. Og jeg må si jeg ble så inne i ryggmargen provosert når Grytten drar opp på pressekonferansen en sammenblanding med at folk på gårder har det bra. Vi snakker jo om at den innsatsen en bonde jobber skal være betalt som en innsats for å produsere mat. Ikke hva den jobber på grunn av at den må ha to jobber for å dekke over den dårlige lønnsomheten som matprodusent. Så det jeg ber om, det er ikke mer penger, det er en forståelse. Og regjeringen, den leker virkelig med ilden her nå. For det er i ferd med å danne seg en skikkelig depresjon i norsk matproduksjon hos en del bønder. Mens de som klarer seg bra, de er mer happy enn noen gang. For det er forskjellene øker. Kaka er like stor, men forskjellene øker. Det vi trenger, det er produksjonsregulering som sikrer at vi ikke overproduserer. Dette er jo miljøsida i norsk Norge. Altså det er det viktigste miljøtiltaket norsk matproduksjon kan komme med, at vi produserer rett mengde. Hvorfor skal det være kontroversielt og vanskelig å be om? Det må jo være en selvfølgelighet. Alle sånne ting som burde komme på plass for å få dette til å fungere. Hvorfor skal det være vanskelig? Det er mitt spørsmål til regjeringen. For egg. Vi destruerte nå 400 tonn egg som vi har importert kornet til, produsert og knuser, bare fordi at ikke disse reglene er på plass. Det handler om å forstå at ny politikk må starte nå. Og den opptrappingsplanen skal ikke handle om penger, den skal handle om struktur, den skal handle om utvikling, den skal handle om mulighet for mennesker til å gjøre et ærlig arbeid gjennom livet sitt, og kunne stå i det, og når du blir gammel, kunne se dine etterkommere i øya og si at dette var et greit levd liv, og at jeg anbefaler deg å gjøre dette videre. Hvis det er for mye å be om, da er ikke jamstilling det rette. Hvis det høres rettferdig ut, så bør alle og enhver av dere stå opp for at jamstilling av den norske bonde er det som faktisk må være en del av mulighetsrommet her for å skape 50% selvforsyning. Og det er ganske interessant. Jeg hadde besøk av det svenske småbrukerlaget. Vet du hva de sier? I Sverige har vi bare 50% selvforsyning, og vi vet jammen ikke hva vi skal gjøre. 50% er vårt mål. Og så sier vi at ja, vi har så mye fisk i Norge. Jeg er ganske sikker på at på samme måte som den fisken glepper unna det vanlige norske folk, hvis det blir manko på mat i verden, på samme måte som lomvin leiter etter den, så tror jeg det vanlige nordmann kommer til å savne den fisken den dagen vi trenger. For at vi spiser ikke lenger rundt samme bord, men det må vi jo gjøre. Derfor så er det en klar oppfordring til å etterspørre at regjeringen må ta ansvar nå for å fylle en opptrappingsplan med mer enn bare penger. For det er ikke penger, det er prinsipper som norsk jordbruk mangler. Og prinsipper trenger ikke å koste penger. Det handler om vilje og forståelse. Og er det en ting jeg er sikker på at denne regjeringen faktisk kan endre for historien, så er det faktisk å fortelle en ny historie om hva norsk matproduksjon og norsk beredskap skal kunne bli. Det har en mulighet for, og den vil skrive seg inn som noe av det viktigste vi kan gjøre for samfunnet vårt. For på samme måte som når det var brann i Lærdal, så er det faktisk sånn at rundt de lokale samfunnene, så er det faktisk noen som gjør jobben, og det er faktisk bonden som produserer maten din hver eneste dag, 5 ganger i døgnet, enten du vil eller ikke. Takk. Ja.